Vi har jo en tradisjon på Nordic Light å ha en kanonavslutning. Det har vi alltid hatt. Og vi var veldig glad da Dag hadde muligheten til å komme i disse pesttider. Helt på slutten at vi fikk ham på så kort tid varsel. Dag Alving står jo ikke bare som en av de viktigste personene i norsk fotografi, men han står en av de viktigste i norsk kunstliv. Og også internasjonalt, meget anerkjent internasjonalt. Så han står jo som, han er en av de som har brutt ut fra fotografi og inn i kunstverden. Det som jeg synes er interessant med, det er mulig at du kan på en måte si noe annet, Dag, men sånn som jeg har observert, for vi har jo kjent hverandre i mange år, og vi er, han er litt yngre enn meg, men vi begynte, og vi var jo pionerende, og det er at Dag har både provosert på en måte, men med en veldig rot i respekt for kunstens tilbake tider, altså, og skyhøyt håndverksmessig nivå. Og det er ikke så veldig mange som lager disse store silverprintene som han har gjort, og så er han lager prosjekter som virkelig er interessante fra da man nattvakt på det som i gamle dager het asyl, nå heter det vel sånn hyggehjem eller et eller annet, tør ikke å si noen ting lenger, til hele hva han har vært gjennom. Og han slo jo veldig sterkt gjennom med de lyse bildene fra Vestfold, som traff oss alle, som var noe helt nytt. Han respekterer de gode, og arbeider tidløst med en moderne innfallsvinkel. Så vi er veldig glade, Dag, og stolte over at vi fikk deg nå i en limited tid, at vi får den kanonavslutningen, og du har vært der før, og jeg vet at dette blir veldig bra. Tusen takk. Takk, takk, takk. Takk. Jeg tenkte at jeg skulle begynne med å si litt om hvordan det hele startet. Det er sånn at min far var en avansert amatørfotograf. Og da jeg var 10 år gammel, så lærte han meg hvordan man fremkaller film. Og akkurat det øyeblikket hvor liksom man ser filmen opp mot lyset og ser at der er det et bilde, det er en slags magi. Altså, jeg følte at det var magisk. Og jeg tror jeg kan si at jeg på en måte var som en fisk som nappet på kroken, altså satt fast. Så jeg begynte da å fremkalle og sånn selv, og da jeg var 12 år gammel, så tok jeg bilder av klassen min. Og når fotografen kom for å fotografere klassen min, så sa jeg, nei, men jeg har gjort det. Og så måtte han se på bildet, og ja, det var greit nok, liksom. Og så tok jeg det som het AOF-fotokurs, og etterhvert gikk jeg videre til Oslo Kameraklubb, som var på en måte det eneste stedet jeg visste om, hvor fotografi på en måte ble diskutert. Og der var det var et lite rom på Majorstad med masse gamle gubber som røkte pipe. Så liksom røyken da, men de var vel kanskje 20-30 år yngre enn det jeg er nå. Men der var det jo fotokonkurranser. Og jeg deltok da med stor iver i disse konkurransene. Men så kom det til et punkt hvor jeg på en måte, for det første så jeg at de bildene som der ble premiert ofte var, skal vi si, banale. Og så var det også sånn at et bilde som jeg hadde veldig sterke følelser for, det vant en konkurranse, men tapte en annen, ble refusert i en annen. Og da kom jeg på en måte til et punkt hvor jeg skjønte at dette hadde ingen mening. Så da var jeg på en måte, følte jeg på egen hånd, og det var ingen andre jeg da kunne egentlig ha en dialog med, så jeg følte meg alene. Samtidig så var jeg skoleflink, og når man er skoleflink og kommer fra middelklassen, så er det veldig naturlig at man begynner å studere medisin.
Så det begynte jeg da med etter hvert. Men fotografi var hele tiden en, en besettelse, egentlig. Og jeg tror jo at hvis man, altså, noen mennesker besatte, og det nesten en forutsetning for å komme langt, da, for å si det sånn. Sånn at det ble etter hvert helt feil for meg å studere medisin. Og så kom jeg over et blad, et sveitsisk blad som heter Kamera. Redaktøren heter Alan Porter. Jeg sjekket forresten, han fortsatt i live, og jeg har på notatlisten min at jeg må skrive et brev til han og takke ham. Det bladet, det var, de presenterte de absolutt store, interessante fotografene på den tiden. Altså William Eggleston, Cartier-Bresson, Diane Arbus, Stephen Shore og så videre. Alle de fotografene ble presentert i det bladet. Og for meg så var det den store inspirasjonen som kom i posten hver måned. Så når jeg da etter hvert fant ut at, da jeg begynte å assistere ved operasjoner, så tenkte jeg at nå bør jeg kanskje tenke meg litt nøye om. Skal jeg velge dette? Og så bestemte jeg meg for å ta permisjon. Og det jeg da gjorde var at jeg dro ned til Schweiz, til Luzern, i en by i Schweiz, og viste bildene mine til Alan Porter. Og så sa jeg, mester, jeg en ung mann. Hva skal jeg gjøre med livet mitt? Jeg vil bruke det til fotografi, men hva skal jeg gjøre nå? Så sa han, unge mann, dra til Trent Polytechnic i Nottingham. Det den beste skolen i Europa nå. I ettertid så lurer jeg på hva hadde skjedd hvis han hadde sagt dra til Kunstakademi i Düsseldorf og bli student med bli elev av Bernt og Hilla Becher. Da hadde jeg kanskje tatt en annen retning. Jeg tviler på det, men i hvert fall så er det sånn at Trent Polytechnic den gangen på midten av 70-tallet var et sted hvor de tok fotografi som kunst på alvor. Og de hadde en amerikansk lærer som het Thomas Joshua Cooper, som da tok meg imot og så bildene mine og sa at jo, du kan begynne her. Og da hadde jeg vært så alene i Norge så lenge og hadde et sånn utrolig oppdemmet behov, sånn at jeg, når jeg kom til den skolen, det var som å komme hjem eller i himmelen. Eller de hadde 5000 fotobøker, og jeg jobbet fra liksom 8 om morgenen til 2 om natten, og lærte enormt og gikk gjennom bøkene. De hadde en politikk at de skulle kjøpe alle fotobøker, og en av han som da var innkjøpsbudsjettmann, han ble litt fortvilet når Thomas Joshua Cooper da hadde bestilt for eksempel en bok med bilder av katter. Altså, det var ikke han, alle fotobøker i vår, nå ville jo det være helt umulig. Det, jeg vet ikke hvor mange fotobøker som utdeles, som utgis i måneden, men det, eller om dagen, kanskje. Men i hvert fall, for meg så var det som å komme hjem. Og der var også, på den skolen, så var også Tom Sandberg og Per Berntsen. Men etter 7 måneder så fikk jeg nervesammenbrudd. Jeg hadde jobbet fra 8 om morgenen til 2 om natta i 7 måneder i strekk, og fant ut at jeg egentlig hadde brukt nok tid på den skolen og kunne dra hjem. Og da sluttet jeg altså å studere medisin og begynte å kjøre drosje. Mens jeg arbeidet og var helt opptatt av å drive med mine egne bilder. Men Tom også kom hjem, og da var det altså ingenting, det var ingen gallerier som viste fotografi, kanskje Høvikodden. Høvikodden var et veldig viktig sted. Men det var, vi bestemte oss for å starte fotogalleri sammen med venner, så vi hadde et arbeidskollektiv som vi delte på husleia, og vi fikk altså utstillinger fra
altså med Dine Harbour, Stiglitz, Weston og så videre. Den gangen så kunne man liksom ta bildene I bagasjerommet på bilen og kjøre fra Stockholm til Oslo og henge dem opp. Det var ingen som forlangte noe penger for det. Det var før fotografiet på en måte ble en markedsvare, da, for å si det sånn. Faktisk den første fotografen som forlangte å få vederlag, eller han sa at vi skulle måtte selge, jeg tror det var 20% av bildene, det var Robert Mapplethorpe. Jeg oppdaget han i Frankrike på 70-tallet, og lurte på om han ville stille ut, og jeg har et postkort hjemme hvor han svarte at ja, det ville han gjerne. Men når galleriet da, hans galleri I New York, ville ha 30% salg, så sa vi at det kan vi ikke. Det var for øvrig også en situasjon hvor Nan Goldin, det ville koste 10 000 kroner å få henne til Norge. Det hadde vi heller ikke råd til. Men fotogalleriet eksisterer jo nå fortsatt. Så den tiden jeg da kjørte drosje, så for å føle litt liksom litt luft under vingene, så kjørte jeg da ut den gangen til Fornebu og satt meg I avgangshallen. Følte liksom vibrasjonene fra den store verden. Og så begynte jeg da på mitt fotoprosjekt. Og da, altså Asbjørnsen som snakket om døden, fantastisk sterkt foredrag nå, da hadde jeg som en tanke at jeg skulle leve I 2 år til. Og jobbet med mine egne bilder. Og den serien jeg skal vise først, jeg jobber I på en måte serier av bilder og prosjekter. Ja, la meg for øvrig nevne at når jeg selv skulle stille ut I fotogalleriet I 1979, så valgte jeg å stille ut bilder av veggen bak bildet. Og det, noen regner det som den første konseptuelle fotografiutstillingen I Norge. Og det ble et forferdelig rabalder. Fordi den gangen så kunstfotografi, det var enten liksom type Christer Strømholm, the concerned photographer, eller det var flotte landskapsbilder med bra teknikk, Ansel Adams. Det var liksom de to retningene som på en måte dominerte I Norge. Og konseptuelt fotografi, det var noe de forventet noe helt annet enn det de fikk når de kom inn I galleriet og trodde at de så tomme passepartout-byer. Og for øvrig så de bildene jeg har hengende her på huset, det refererer til de bildene for så vidt, men det rett og slett murveggene I leiligheten hjemme. Men jeg begynte da også på mitt sommerlysprosjekt, hvor jeg rett og slett, jeg fotograferte jo hele tiden. Og så, særlig I feriene, liksom den avslappte følelsen I feriene, ikke gjøre noen ting. Og da, tanken var å på en måte, altså etter hvert så jeg at det var noen av de bildene som hadde en ting til felles, og det var sommerlyset. Og så samlet jeg de bildene, men det oppdaget jeg først I 1989 eller noe sånt nå. Så det var første gang jeg stilte ut det prosjektet som et sommerlysprosjekt var I 89, tror jeg, eller 87. Jeg hadde en utstilling I Danmark sammen med Louis Bolts. Og dette bildet her, det altså 40 år gammelt. Men jeg liker det fortsatt, for å si det sånn. Det er jo på en måte et av de mest kjente bildene mine. Og man må jo spørre seg,
Hva det som gjør at et bilde på en måte overlever i 40 år? Noen tror at altså, svigermor som driver med hester mener at det en grind som noen har glemt å lukke. Men dette bildet har vel en slags form for håp i seg. George Rakowski sa at det er tatt flere fotografier enn murstein i verden. Det vet jeg ikke om det riktig, men det man kan jo prøve å tenke på det. Og det da å ta et bilde som ingen har sett før, det ikke så lett. Så det krever en det krever dedikasjon og tålmodighet og noen ganger så man kanskje heldig. Vi har jo sett på dette bildet da i 40 år og etter plutselig så fant jeg ut at kanskje en av de tingene som ligger i det bildet at kamerastandpunktet, jeg brukte jo da en rolleiflex med et kamerastandpunkt som sånn i høyde med en tiåring eller noe sånt da. Og jeg lurer på, altså det blikket til en tiåring, den naiviteten, det kanskje noe av det som gjør at dette bildet interessant. Det altså en form for naivitet. Og så det også det absurde i at det et gjerde som står midt på et jorde. Men det vel en følelse av håp og lys og sommer, kanskje. Og disse bildene, når jeg skjønte at det var sommer som var felles for dem, så bestemte jeg meg for å kopiere dem, altså lage dem i mørkerommet, sånn at de minner om... Jeg tenker at hvis du har sovnet i sola og våkner, så liksom landskapet helt hvitt rundt deg. Og jeg tenker at det kanskje... jeg prøver å gjengi den følelsen da, når jeg lager disse bildene. På en følelse av liksom utblåsthet. Her har jeg for øvrig brukt en flash i dagslys. Da. Men... bare gå litt fort gjennom noen av dem. Dette bildet her, det i for øvrig i 1982, så var jeg i New York. Og da, den gangen, så var det sånn at alle fotografer kunne levere inn en portfolio til Metropolitan Museum på mandag. Og så museet på den på tirsdag, og så fikk man den tilbake onsdag. Da kunne man gå til Museum of Modern Art og levere den der. Så de på den på torsdag, og så fikk man den tilbake på fredag. Så det jo helt unikt, og sånn det ikke lenger. Nå de ville hatt, altså den gangen så var det kanskje 20 fotografer i uka som leverte portfolioer. Nå ville det jo vært sikkert 1000, altså. Jeg vet ikke, men av alle disse bildene, jeg leverte da den sommerlysportfolioen, og Museum of Modern Art valgte ut dette bildet. Og da kan man jo spørre seg, hva det med dette bildet? Og jeg tenker av og til, eller når jeg skal begynne å fotografere, så tenker jeg at jeg skal ta et bilde av ingenting. Og på en måte så dette et bilde av ingenting. Og da, hva ingenting? Hva vil det si å ta et bilde av ingenting? Og ingenting på en måte mellomrommet mellom tingene, tenker jeg. Og i dette bildet så alle ting skjer rundt langs kanten av bildet. Det er en dame som sitter her med det ser man kanskje ikke nå, men naken bryst og en sabapakke, og så det en kjele som det varm melk i, som man kan ha oppe i kaffen, og så det et hull i bordet som gir en sånn liten hvit flekk i skyggen der. Og alt dette skjer langs kanten i bildet, og i midten av bildet så det på en måte ingenting. Det en løkke som ligger der, men uh,
på skolen i England så var Minor White var en stor helt, og han har jo dette, ikke sant, dette begrepet the sound of one hand clapping. Men noen ganger tar jeg bilder av ingenting, og noen ganger tar jeg bilder av ting. Dette er jo da en sånn typisk sommerdag hvor folk bare sløver, og det varmt, og egentlig kanskje alt bra. De plantet et tre. Jeg skal nå prøve å på en måte oppsummere 40 år på 30 minutter, så jeg kan ikke snakke så mye om alle bildene. Men på den tiden så var jeg veldig opptatt av å eksperimentere og jobbet og jobbet. Og dette er jo da et bilde av mellomrommet mellom to sager, altså negative space. Og det er vannet vann heter det. Det er en litt absurd handling, men så er det dette da som er et bilde av et par tursko. Nei, det er altså jeg tenkte at jeg må ta et selvportrett og mens jeg faller. Men det var veldig grunt der, så jeg gjorde det bare en gang. Men dette er jo kanskje det mest kjente bildet mitt. Det er på en måte, altså Roland Barthes snakker om memorability. Altså i hvilken grad man husker det. Og jeg tror at dette er et bilde som folk husker. Og på en måte så, jeg tenker for meg selv da, jeg ville jo aldri sagt det til dere, men jeg tenker at et bilde kan, det har liksom alt. Jeg tror ikke jeg kan, jeg kan kanskje, jeg vet ikke om jeg kan ta bedre bilder liksom. Jeg synes det er liksom så bra som jeg tror jeg kan få til da. Det er jo da kirsebær i øret, som det heter. Det er Frida som prøver øredobben i, som er kirsebær. Nå har jeg et barnebarn som 7, og hun driver og sminker sin 2 år gamle søster. Jeg tror de er litt opptatt av det på den, i den alderen. Det er da min sønn, noen år senere. Jeg må fortelle en liten historie. Det var jo helt, altså, det var en, av en eller annen grunn så var det en kurator i Trondheim som skulle lage en utstilling som hun kalte erotisk fotografi, og så var hun om å få det. Og jeg tenkte ikke over det i det hele tatt. Og så står det da i katalogen, Carl Hotellrom Göteborg. Jeg er veldig glad. Jeg er veldig glad ingen har kommet til for å arrestere meg. Men det er for øvrig da med i en bok som jeg ga ut i forbindelse med en sånn mid-career retrospektiv på Øvekodden, hvor jeg da var Carl 12 år da, og da spurte jeg han, er det greit at det bildet med i boka? Og så sa han, ja da, jeg var jo så liten den gangen. Så det var greit. Etter hvert, ja. Det heter egentlig mygg i solnedgang, fordi det er noen små flekker der, og det er mygg. Og det er sånn som man veldig fort kunne ha retusjert bort. Men det er på en måte det jeg har tatt bilde av, da. Så det er mygg i solnedgang. Og det er faktisk når vi åpnet sommerstedet på Hvasser, da. Liksom veldig tidlig om våren. Jeg gleder meg allerede til neste sommer, ja. Men så etter hvert forflyttet jeg meg til Koster. Og Nordkoster da, hvor vi leide et hus i flere sommer. Hvor jeg da begynte å fotografere med 8-10-toms kamera.
Og disse ble første gang vist på en utstilling i Museet for samtidskunst i 2002 og Sprengelmuseum i Hannover. Det er et pent landskapsbilde, men så er det et elektrisk gjerde som gir det en viss spenning, føler jeg. Dette er da en serie bilder som heter Veien mot havet. Og hvis man følger denne stien, så kommer man da til slutt til havet. Det som er så fantastisk med koster, det er at man går gjennom så mange forskjellige typer vegetasjon. Det er liksom 50 meter, og så er landskapet forandret. Nå begynner vi å nærme oss havet. Det er vanskelig. Altså i disse store fotografiene på 120x150 så er det en fantastisk tekstur altså av svaberget som kanskje ikke synes så tydelig på disse bildene her. Der er vi fremme ved havet. Det siste bildet i denne serien, det heter faktisk Meningen med livet. Det var... Jeg prøvde også en stund å dobbelt eksponere på koster. Det neste, et av prosjektene senere, er dobbelt eksponering fra New York. Jeg prøvde det på koster, og så ble jeg overfalt av et forferdelig regnvær, sånn at det kom regndråper inn på filmen. Så tenkte jeg at dette er ødelagt. Men så fant jeg ut at det var interessant, for det ble på en måte et tredje lag i bildet. Og de bildene som henger nede på huset på utstillingen, det er bilder av murveggen i leiligheten min, men der skjedde det også noe feil teknisk. Og så tenkte jeg, art by accident. Dette er vakkert. Den neste serien skal jeg... Jeg tror ikke det nødvendig å si så mye. Det er altså da jeg jobbet som nattevakt på psykiatrisk institusjon. God jul. Og så er det ikke noe håndtak på døra. Det er en kollega som mener at det er det tristeste bildet han vet om. Når jeg ser det bildet så tenker jeg alltid på han som alltid satt der og røkte. Og
slukte sneipen på gulvet. Og liksom, han satt alltid der og røkte. Dette var den første boken jeg ga ut, som heter Asylum, i 1986. I 1986 så giftet jeg meg med en amerikansk kvinne og begynte å pendle mellom Oslo og New York. Og jeg trodde egentlig aldri at jeg skulle fotografere på gata i New York, men kanskje når du kommer til en by, altså for å liksom gjøre gatene til mine, så begynte jeg å fotografere. Først med Rolleiflex-kamera på maven liksom, og så på 4-5-tom, og så ved et uheld så la jeg to bilder en dobbelteksponering. Og så fant jeg ut at det kanskje interessant, og så jobbet jeg med dobbelteksponeringer i 12 år. Så jeg har et par hundre brukbare bilder da, fra den serien. Da jobbet jeg, altså, jeg ble plukket opp av Haugen & Manning reklamebyrå. Det var liksom det hotteste reklamebyrået på den tiden. Så de ga meg masse jobber, og da ble jeg jo selvfølgelig trent i å lage bilder som var helt forutsigbare, og altså, jeg kunne kontrollere alt, og derfor så var det kanskje befriende å være i New York, og når du lager dobbelteksponeringer, så er det vanskelig å kontrollere alle ting. Dette var i 9-11, altså Ground Zero. Dette er det eneste, jeg tror det eneste bildet i den serien som jeg har på en måte arrangert, eller jeg bare stoppet den og spurte, unnskyld, kan jeg få ta et bilde av det? Ja, ja, det var greit. Men mens jeg jobbet den serien, så gikk jeg på gata i New York og, sammen med en venn. Det er sånn typisk New York. Jeg tok et bilde av en dame, og så sa hun, don't photograph me! Og så sa han vennen min, well, put a bucket over your head then. Men jeg tenker at den teknikken med dobbelteksponering gir liksom en følelse av det, den energien som er i New York da. New York, når jeg flyttet dit i 1986, var fantastisk altså. Jeg synes ikke New York er morsom lenger. Nå har jeg en datter som bor der, men jeg synes alt forandret seg etter 9-11. Folk ble liksom, de ble sinte, engstelige. Og disse seriene, de, altså jeg tror jeg har 13 sånne serier. Jeg skal ikke være redd, jeg skal ikke vise alle nå. Men de får ofte navn etter tekster som er i bildene, og her på den lappen som han da kommer mot meg og gir meg, så står det this is most important, med understreket most. Og jeg har faktisk den lappen hjemme, jeg vil ikke si hva som står inne, men det er most important. Jeg så på dette bildet i flere år, uten å se det jeg ser nå. Fordi når jeg ser det nå, så ser jeg, altså det er en herre, et herre bukseben og en herresko, som er lagt oppå
en dame med kåpe og støvler. Jeg vet ikke om dere ser det. Men da jeg så det, så plutselig forandret bildet seg. Det sånt som skjer. Og det kanskje det mest kjente bildet av World Trade Center i bakgrunnen. Det kanskje det mest, la oss si, populære bildet fra den serien. Tiden går, og jeg må peise på her. Neste prosjekt, da lurte jeg på, hva skjer hvis man snur kamera fire ganger rundt og tar fire eksponeringer oppover hverandre? Og så jobbet jeg med bare det i 5 år. Og det forskjellige mange ting som kan skje hvis man gjør det. Etter hvert så lærte jeg på en måte litt sånn å kontrollere den prosessen da. Man må da, ikke sant, undereksponere hvert enkelt bilde. Det på en måte nesten definisjonen av, av det jeg gjorde da. Bare dette var lysstofferet og så snudd fire ganger rundt. Men det var veldig viktig for meg at ingen andre i fotostudien hadde gjort det før. Fordi det en idé, altså 1, 2, 3, 4. Det en idé, og hvis jeg bare hadde etterlignet noen andre, så hadde, da hadde jeg ikke gjort det. Alle fotografer har et bilde av Manhattan Skyline, har de ikke det? Så det min versjon. Nå skal jeg gå over til et annet prosjekt, for å si veldig raskt. Altså, Lee Friedlander fotograferer hver dag og lager liksom 20 kopier før frokost. Jeg ikke sånn. Jeg tar bilder, jeg klarer ikke å ta bilder hver dag. Jeg må på en måte nå etter hvert bestemme meg for å gjøre noe. Og da, i og med at jeg kunstner og kan gjøre hva jeg vil, så bestemte jeg meg for å på en måte utforske ting jeg interessert i. Så jeg begynte med dette prosjektet Racing, hvor jeg bestemte meg for å liksom gå inn i motorsport. Jeg har alltid hatt lyst til å vært glad i å kjøre fort. Og det prosjektet da, sammen med noen venner, så bygde vi en motor. Som vi og tok familiebilen til Inge da, og strippa den, tok av all vekt. Og så begynte jeg å kjøre løp. Og det prosjektet ble etter hvert stilt ut på Drammens museum, hvor bilen også var en del av utstillingen. Og så fotograferte jeg racerbaner rundt i verden. Dette fra Nordschleife, det står noe med Nürburgring der ute i Burning, den filmen. Dette heter Old Security Hedge. I gamle dager, på 40-tallet, så var det bare en hekk mellom banen og publikum. Så det er banen oppover, og så er det da bare en hekk i den høyden her. Så når den da, banen ble nakt ned, så begynte trærne å vokse, sånn at de har fått en veldig spesiell form da. Dette er da grep, sånn at de skal komme fortere oppover bakken. Nå kan man kjøre her så fort man vil. Det er som en enveiskjørt bompengestrekning. En runde er 23 kilometer. 147 svinger og baktopper. Og alle kan kjøre der med hvilken som helst bil. Men alle bilfabrikanter bruker den til testing av biler da. Så det var et kjempestort prosjekt som jeg holdt på med i 12 år. Jeg gjorde jo noe tilsvarende på Høvikodden. Da ville de ha et nytt prosjekt da jeg stilte ut på Høvikodden, og da valgte jeg sjakk. Og da fikk jeg etter hvert til at vi arrangerte VM i fischersjakk. Det ble jo sendt 20 timer på NRK fra den utstillingen. Og det på en måte et tilsvarende prosjekt. Og nå jobber jeg med et tilsvarende prosjekt som dreier seg om lyd. Men dette prosjektet er et prosjekt jeg gjorde i Italia. Og fotograferte bygningene til Palladio. Palladio var en fantastisk arkitekt som på en måte alle arkitekters far, samtidig med Leonardo da Vinci i området rundt Venezia. Ofte så vet jeg ikke om jeg har tatt et bra bilde, men jeg var veldig spent da jeg hadde tatt det bildet der. Altså.
jeg følte at det var noe som ville sitte. Du ser, det et bilde som minner nesten om et negativ. Dette da ned og litt forfallende bygninger. Dette hans mest kjente bygg, Villa Rotunda. Så til slutt skal jeg si litt grann om, ja, vi har veldig dårlig tid her. Dette det prosjektet jeg jobber med nå. Jeg skal stille ut i Telemarksgalleriet om et år og jobbe med da motiver fra Telemark. Arbeidstitelen Høye fjell og, nei, mener, unnskyld, tungt vann og dype daler. Har vi det? Ok. Jeg trodde vi måtte avslutte. Ja, ja. Ja, da... Dette som sagt det prosjektet jeg jobber med nå da. Naturen i Telemark jo helt fantastisk. Så jeg har alltid vært fascinert av det tungtvannsaksjonen og det der. Jeg fotograferte faktisk de i tungtvannsaksjonen. Det må ha vært, ja, det var på 80-tallet. For Time. Og det også på en måte norsk industris vugge, da. Den gangen så lagde de en jernbane på 2 år fra Notodden til Rjukan. Det Rjukanfossen. Jeg har også fotografert den med vann i. Jeg gleder meg veldig til å se det der i 120x150, altså. Det litt interessant med når det du avbilder blir større enn virkeligheten. Nå har jeg trodde jeg skulle snakke i 45 minutter, så, men jeg har jobber jo med mange, som sagt, jeg tror jeg har 13 liksom, forskjellige serier. Og da jeg hadde den utstillingen på Høvekodden for 2 år siden, så ble på en måte seriene hengt opp hver for seg. Med veldig fine, med sånne fine wall labels. Men så, og det Høykoden-utstillingen var jo flott, altså. Men jeg synes den utstillingen som jeg hadde i Bomullsfabrikken i Arendal for 1 år siden, er det ikke? Litt over 1 år siden. Jeg synes det... Altså Harald Solberg, som var kurator på Bomullsfabrikken, som nå død dessverre, han kuraterte bildene mine på en veldig, veldig fin måte, synes jeg. Så jeg må si at jeg synes den utstillingen er kanskje den vakreste jeg har hatt. Han klarte å på en måte fordele seriene sånn at alt stemte, og fargebilder og sort-hvit-bilder litt sånn om hverandre. Det sånn... Tenk om den utstillingen hadde hengt permanent. Det skulle jeg gjerne likt, altså. Man kan lage den permanent virtuelt.
Altså Harald Solberg hadde virkelig et fantastisk øye, altså. Og så tror jeg han var veldig, han kjente disse lokalene veldig godt. Sånn at han visste hva han skulle henge hvor. Yes. Ja, det var det jeg trodde, skjønner du. Ja. Du vet at, altså, jeg stilte jo ut sommerlys på Haugar, og da tok jeg noen nye bilder. Så jeg er ikke ferdig med det prosjektet nødvendigvis. Så det... Det kom vel egentlig med den sommerlysserien, da jeg samlet de bildene og bestemte meg for at det skulle se ut som om, som når man våkner og ser landskapet hvitt. Så jeg prøver alltid, og det er veldig viktig. Jeg tenker alltid at når et bilde skal kopieres, altså lages i mørkerommet, så må jeg prøve å gjenskape det lyset som var i bildet. Altså, er det regnevær, så skal det være grått. Er det sol, skal det være hvitt. Er det psykiatrisk institusjon, så skal det være neonlys. Følelsen av neonlys. Så det er veldig viktig for meg. Det er et spørsmål. Ja. Ja, du har spurt om det. Og da har jeg tenkt. Det er veldig... Nei, jeg tror jeg kan egentlig bare sitere et råd Ole Henrik Mo, som var direktør på Øvekoden, som han ga meg en gang. Stå på!